Hei, Astrid Hognestad, og velkommen til Samtaleloftet. Takk for det. Du, jeg oppdaga deg på en måte på nytt, har jeg nå skjønt. Fordi at jeg er fra Bø i Telemark, og der vet jeg nå du òg har vært en del. For du, den boka her med 'Dragning mot sinnets dyp', den driver jeg nå og studerer på. Fantastisk. En dybdepsykologisk tilnærming til et utvalg av folkeviser, og med Agnes Buen Garnås, som jeg kjenner jo kjempegodt til, etter å ha Ja. studert norsk i Bø på høyskolen. Men det som gjorde at jeg oppdaga denne på nytt, det var jo denne 'På kanten av kaos', Ja. med kvantefysikk i møte med psykologi, som er liksom midt i mitt interessefelt, og jeg har jo anbefalt den til mange allerede. Det, takk skal du ha. Men først, Astrid, kan ikke du fortelle litt? Ja, det er jo ikke lett å svare på hvem man er, og du vet jo litt om både det der med biografi, det er jo interessant, men også liksom menneske deg og hvordan du kom til der du er nå, som ridende inn i alderdommen, så jeg det sto et sted. Det stemmer. Ja, fortell litt om deg selv. Ja, det har jo vært en lang vei, da. Og nå nærmer jeg meg jo alderdommen, da. Eller befinner meg i alderdommen, må jeg vel si det. Og jeg tenker hele livet er jo en prosess for oss alle. Og det har det jo absolutt vært for meg òg. Det var vel sånn, da, at jeg var veldig nysgjerrig på ting i unge dager. Og var veldig på leting, også fordi jeg kjørte meg fast i relasjoner og tankeganger og forestillinger om hvordan livet var eller skulle være. Og ble dette deprimert og forsøkte terapi, var ikke vellykket. Og så kom jeg etter hvert inn på jungiansk psykologi, leste litt og var med en gruppe og sånn. Og så, da, det traff meg veldig dypt. Og jeg hadde jo studert litt før og gått på sosialskole og sånn, men jeg var ikke fornøyd med livet mitt. Men jungiansk psykologi traff noe av det dypeste i meg da jeg begynte å lese. Og det tok jo lang tid før jeg turte å tenke tanken at jeg kunne studere det i utlandet. Men det endte jo med det, da, at jeg dro til Sveits da var jeg 36 år og tok utdannelsen ved Jungelinstituttet i Sveits. Og da jeg kom hjem 44 år gammel, så startet jeg egen praksis. Og har holdt på med det siden, og holdt kurs og foredrag og skrevet bøker og sånn. Og samtidig holdt på med andre ting, selvfølgelig. Natur, hunder, hest. Mennesker, venner, sånne ting. Og så er jo skrevet noen bøker, da, som du har vært inne på. Det er jo gjerne et eller annet tema som griper tak i meg, eller har grepet tak i meg underveis. Og da har jeg ønsket å fordype meg, og da er jo det å skrive en god metode, da. Sånn kom jeg etter hvert til fysikken. Og i forbindelse med fysikken og psykologien, eller stilte spørsmålet. Det hadde ikke vært helt ukjent for meg, fordi jeg var også fascinert av fysikk i mine unge dager. Men slapp liksom tak i det, men kom inn på det igjen gjennom et vennskap med en italiensk fysiker. Og vi hadde den ideen om å skrive en bok sammen, fordi jeg skjønte jo ingenting, og han skjønte jo mye. Og så skulle jeg prøve å Du Ja. må jo ha skjønt mye, tenker jeg, da, når du har skrevet denne boka. Det er jo nydelig. Jeg syns jo alle burde ha den her, ja. Og det er jo en bok som en kan lese om og om igjen, og bør lese og studere. Det er jo ikke noe som du bare forstår uten videre. Det er vanskelig, for det går vel ikke an å forstå kvantefysikk, egentlig, sånn gjennom årets Man skriving. sies jo at hvis man tror man har forstått det, så har man ikke forstått Nei. Enkelt er det. Ja. Nei, jeg tror det er så dyptgripende og så stort at vi ikke kan det. Men jeg har bare lyst til å, i forbindelse med
si noe om min vei, da. Dette med drømmer ble jo veldig viktig. Ja. Så drømmene har jo vært min veileder opp gjennom årene, og er det fortsatt. Selvfølgelig har jeg hatt hjelp til å forstå dem, og hjelp også til å omsette dem. Jeg tenker det er ikke bare å forstå en drøm. Det skal omsettes, og da det trenger man ofte hjelp. Men drømmer har vært viktig både i arbeidet som psykoterapeut og i mitt eget liv. Det er en veldig god kilde til ja, Ja. Har til du noen eksempler på dine som du kan dele eller vil dele, av hvordan de har leda deg i livet, dine drømmer? Ja, altså først så forsto jeg dem ikke, men noen andre trodde de forsto dem, forklarte meg og sånn, men det stemte ikke. Eller det skjønte jeg jo etter hvert, da når jeg begynte å få drømmer. Så jeg hadde jo, det var jo mye kaosdrømmer. Mye forfulgt og overvåket og i fengsel og fanget og sånn den første tiden, men også sånne gode drømmer som pekte på nei, men her går det faktisk en vei. Og en drøm som jeg liker veldig godt å fortelle, var at jeg hadde søkt, eller tenkte på å søke Jung-instituttet i Sveits. Så drømte jeg at jeg hadde vært ute og gått og gått og gått og gått. Altså i flere år hadde jeg gått og lett etter noe. Visste hva var. Og i land etter land gikk jeg. Og til slutt så kom jeg til en liten, gammeldags butikk med, sånn, med disk, sånn som det var før. Da. Det var ikke selvbetjening da, i min ungdom da. Og der var det en ekspeditør som ga meg et kart over Zürich. Og da visste jeg at jeg hadde funnet det jeg lette etter. Og kartet over Zürich, det var jo der Jung-instituttet lå, da. Ja. Men om på symbolsk plan så tenker jeg at OK, der har jeg en eller annen veiviser til hvor jeg skal. Så må jeg jo gå den veien, da. Ikke sant? Så det har jo vært mange drømmer underveis. Wow. Ja. Og nå i det siste, noe av det siste, dette med å omstille seg til å bli gammel, f.eks. Da, det er ikke lett, fordi jeg liker å gjøre ting. Og treffe mennesker og være i aktivitet. Men kreftene er ikke det samme som før. Og da er det lett å overkjøre seg selv. Og da kom det en drøm om et rådyr. Og søsteren min sa i drømmen at vi var ute og kjørte bil. Og hun sa, og jeg som kjørte, da. Ser du rådyrene? Jeg så ikke noe rådyr. Gikk det en stund, så sa hun det igjen. Ser du rådyret? Sånn for å gjøre meg oppmerksom. Nei, jeg så fortsatt ikke rådyret, men jeg satte ned farten. Og så våknet jeg. Oi, wow. Et par uker etterpå, da var jeg ute og kjørte bil, og så kom det et rådyr. Rett foran bilen min. Jeg klarte å stoppe, men det var ikke mer enn en hårsbredd mellom. Men jeg fikk at det ble en sånn synkronisitet, da. Ja. Noe indre i drømmen og noe ytre som skjedde, for å forsterke budskapet at du er nødt til å sette ned farten. Ja, Aktivitet. wow. Du Og må der ta til. sier Ja. Og det trenger jo mange å lære, uansett alder i dag. Det er jo så mange som stresser, og de skal gjøre noe, og ikke det å De vet vel ikke egentlig det å være menneske. Det hender jeg sier det til klientene, liksom. Får du tid til bare å være deg? Og da Ja. ler du alltid, liksom. Nei, nei. De har så mye to do-lister og Ja, nettopp. Men synkroniteter, som du sier. Altså, jeg hadde en synkronitet når jeg lærte meg om synkroniteter. Jeg kjørte da fra Bø, der du er godt kjent, skjønner jeg, over til Notodden. Og så er det da en fartskontroll. De står sånn UP, da, ved Sommerland der.
Og så da hadde ikke jeg snakka med broren min på lang tid, men jeg ringer han. Og så sier jeg jo liksom, ja, nå kjørte jeg forbi politiet her. Å, det var bra du sa, sier han. For da var han på vei andre veien fra Notodden til Bø. Så det er en sånn synkronitet, en sånn tilfeldighet. Og så på toppen av det så leste jeg om det, så jeg ble så oppmerksom på at dette var jo en synkronitet. Kan du si litt mer om det? For du sa, det står vel i den boken her litt om at er det en definisjon av kvantefysikk i møte med psykologi, det med synkronitet? Nei, jeg har vel plukket frem det fenomenet Ok. som en mulig forbindelse. Ja. Jeg tenker det kan være mange paranormale hendelser som ikke er synkronisitet. Synkronisitet betyr jo samtidighet eller et meningsfylt sammentreff mellom noe man er opptatt av og noe som kommer en i møte i det ytre. Det er det sammenfall man kaller synkronisitet. Og det har jeg hørt så mange historier om i min praksis som psykoterapeut og opplevd i eget liv. At jeg tenkte at det er et godt utgangspunkt for å stille noen spørsmål. Og jeg har jo heller ikke noe svar på det i boken, men jeg stiller spørsmålet om det kan være en forbindelse mellom fysikk og psykologi. Og så kan man jo selvfølgelig spørre hvorfor skal den absolutt være en forbindelse, da. Men jeg tenker jo at verden henger sammen. Og derfor tenker jeg at det må være en forbindelse et eller annet sted. Men jeg tror jo også at vi tillegger fysikken for mye makt og Å ja. definisjonsmakt over verden. Over hva som er virkelig. Ja, det er sant. Ja. Og det tenker jeg er viktig å være klar over. Fordi det er jo flere innfallsvinkler til livet og til det vi opplever. Og fysikken, eller fysikerne, kan jo ikke forklare alt. Men problemet er at det ofte blir da fornektet. Da eksisterer det liksom ikke. Eller det blir karakterisert som innbilning eller tro, eller hva nå enn tro er, da. Fysikerne tror jo også. Ja. Ikke sant? Ja. Vi har alle en tro på en eller annen måte, ikke sant? Så jeg syns det er viktig å si noe om det, at vi tillegger fysikken for mye makt. Men jeg syns samtidig det er veldig interessant å gå litt inn i fysikken og se om det kan være en mulig forbindelse. Og det er jo fysikere som er åpen for dette som ligger bakenfor. Kanskje er det en bro der. Altså fordi vi ser på virkeligheten, hvordan den er bygget opp, liksom. Før så trodde man at verden var bygget opp av atomer. At det var de minste delene. Og det var liksom noe konkret. Men i dag vet man at inni atomet og inni atomets kjerne er det noe som er mye, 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 mye mindre. Med nøytroner og protoner. Inni de igjen er det noe som er mye, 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 mye mindre. Med det kvarket. Og som ikke lenger er noe konkret, men det er ting som skjer i et felt, eller hva man skal kalle det. Som verden oppstår fra, på en eller annen måte. Hvor alt oppstår ifra. Og så er spørsmålet hvordan oppstår det fra dette feltet, for å bruke kanskje feil uttrykk. Men det er noe som er flytende. Det potensialet. Når vi kommer så langt inn fysikerne kan se i dag, da, så er det bare et potensial der. Men det er et potensial. Det er for stor aktivitet mellom de aller minste partiklene, som ikke er partikler i konkret forstand.
Men det er liksom det er et hav der av muligheter, av et potensial. Ja. Og mitt spørsmål er, og det utfordrer fysikere på av og til, da. Kan det være en bro mellom denne type erfaringer med synkronisitet eller andre spesielle opplevelser, visjoner f.eks., og dette området i fysikken? Det vet man ikke. Da går man utenfor fysikkens område. Og jeg tenker det er viktig å være klar over det, og ikke bare ta det for god fisk. Selvfølgelig er det sånn. Men vi er jo også fysiske individer. Så vi hører jo også til fysikken. Og jeg tenker at alt henger sammen med alt. Så jeg syns det er en spennende tanke. Og for meg har det utvidet perspektivet på livet å jobbe med dette temaet. Ikke Ja. minst dette å se at fysikken også har sine begrensninger. De kan ikke forklare alt. Nei. Tidligere var jeg jo vant til å tenke at alt har en årsak. Vi kan forklare alt, bare vi vet. Vi har all informasjon. Men sånn er det ikke lenger med den nyere fysikk. Fordi det er ting som skjer som er usikre, som man ikke kan vite på forhånd. Det er ikke mulig å vite på forhånd. Ja, Så og det er jo det positivt at det er mer, ja. At mer er mulig, da. Altså, en ting jeg har lekt meg litt med, inspirert av det faktum at hvis noen virkelig har en intensjon, 100%, si at barnet er under en bil, og intensjon, de tenker ikke, de føler ikke, for da hadde de ikke klart det. Men de bare løfter den bilen, den skal opp fra barnet, og så klarer de det. Sant? Det har også skjedd her på den øya jeg bor på her. Og han er liksom litt fortumla, tror jeg, han som har klart å gjort det. For han hadde jo egentlig ikke krefter. Sant? Men det er jo et faktum at det skjedde. Ikke bare at han løfta opp, men at han også bilen slutta jo ikke å kjøre bakover engang. Så sterk. Og da tenker jeg at da er han i fullkontakt med hele feltet, på en måte. Altså i krefter av egentlig ingenting. Men det er ikke ingenting, det er masse kraft. Og litt av det samme har jeg gjennom byggeprosjekter og ting vi skal bære, meg og min samboer, leka oss med ved å se hverandre inn i øynene. Og liksom, dette er piece of cake, kakestykke. Dette er ingenting. Ting som egentlig er kjempetungt. Et svært sånn trekaninbur som i oppoverbakke skal egentlig ikke kunne gå an. Vi bare er svosj. Og en annen gang så satt vi fast en sofa i en dør. I en sånn smal, gammeldags rom. Vi fikk den verken inn eller ut. Og så dro vi på Vi måtte bare dra, for vi skulle til Sverige på en sånn hyggelig tur. Og tulla litt og fortalte om dette her, ikke sant? Med sånn positive vibber, da. Vibrasjoner. Og så begynte vi å tulle. Kanskje når vi kommer hjem, så bare glir den sofaen imellom. Og akkurat det skjedde. Så det er jo uforklarlig. Altså, det bryter med logikken. Men Ja, det det er et bryter. faktum. Ja. Ja, det er mye som bryter med logikken. Og det betyr ikke at det ikke er virkelig. Nettopp. Nei, virkelig er det som virker. Ja. Men Og er det jeg noen tenker av de å akseptere at det finnes ting som vi ikke kan forklare. Ja. Og så bruker man ordet tro. Men i litt nedlatende betydning. Ikke sant? Du bare tror det. Og det er bare tro, ikke sant? Eller innbilning, som om det bare er en innbilning. Men også det er en virkelighet, da. Men det blir jo trosbegrepet blir jo ofte brukt som noe nedlatende. Da er det ikke virkelig. Ja. Det er noe veldig subjektivt, ikke sant? Ja, jeg skiller litt. For jeg husker av en av mine mentorer som snakket om at jeg måtte skulle kvitte meg med å slippe taket på noen av trossystemene mine. Og i dag tenker jeg at det var egentlig programmeringer. At vi blir jo dypt programmert gjennom både oppdragelse og sosialisering, og at vi sluker kunnskap uten å ha mulighet til å tygge så veldig på det, da. Men så er jo det noe annet. Gjennom hva jeg sjøl har opplevd, så har jeg fått en sånn
som jeg syns er en god følelse av viten. Altså, det er ting jeg vet. Jeg tror det begynte med at når jeg skulle kanskje vinglet, da, og ikke visste om jeg skulle ta del i det valget. Men så ble jeg flinkere til å kjenne etter og føle og tenke og bruke hele meg, så jeg bare visste nei, det er det som jeg skal. Eller ja eller nei. Det ble sant, et kompass. Til at jeg nå i dag kjenner at en veldig trygghet på at jeg vet det var sånn og sånn, rett og slett. Og det er ganske uforståelige ting rundt det. Men jeg lurer på hvor, eller Men jeg har bare lyst til å ja. kommentere det. Jeg tror det er så viktig det du sier der. Det å utvikle det å legge merke til hva som skjer inni oss. Og hvor det vil ta oss hen. Ikke sant? Sånn som i ditt tilfelle, da. Ja, for du har også skrevet en bok som har å gjøre med det følelses... hva kalte du det? Ikke Følelse kompass. Det indre navigasjonssystem. var det, ja, der ser jeg det står. Ja, for jeg har kalla det følelsesapparatet for meg. For når jeg skulle hjelpe klientene, og så ser jeg på hjernen, så føler jeg at det er undervurdert eller litt sånn kritisk forklart om traumer og sånn, liksom innerst, at det er liksom ja, dyrehjernen og sånn. For meg så kjenner jeg at det er liksom, det er fysikk i den forstand av bevissthet eller energi. Mens, og så gikk evolusjonen videre, at vi følelsesapparatet som er delt, ikke sant, ubehagelige og gode følelser. Og der du, det, jeg må lese den boka også, som du har skrevet, for det oppdaga jeg nå nylig, at du hadde skrevet den nå. Og det er å bruke det rett, at det er mine følelser og her og nå, og ikke bli sittende fast i de, liksom, men kom, ja, bruke det til Men noe, akseptere dem også, da. fordi de er veiledende ofte. Ja. Ikke sant? Kjenner at noen er i ferd med å gå over grensene våre, så må vi si stopp. Ja. Ikke sant? Og når noen nedvurderer oss, eller når noe inspirerer oss, så skal vi følge det. Følge noe. Altså virkelig legge merke til hva skjer inni oss. Jeg er redd at mange har mistet den kontakten, og derfor trenger man å øve det opp igjen. Ja, over tid. Fordi Absolutt. man sklir så lett tilbake til gamle spor med å tilpasse seg andre og være effektiv og være utadrettet og alltid vise seg positiv overfor andre og sånn. Og så glemmer man å kjenne etter hva man, hvilke behov man vil, og hva man faktisk vil. Hva det vil igjen. Hva livet igjen vil. Ja, for vi har et liv inni oss som skal blomstre og skinne ut. Og veldig mange de nummer seg, bedøver seg med alt fra snus og alkohol og sukker og TV og skjermer og avhengigheter. Så de er jo ikke i kontakt. Og Nei. til meg sier folk i hvert fall at de har mista seg selv. De vet ikke hvem de er, de vet ikke hva de vil. Og det er jo veldig trist, men heldigvis det kan de jo få hjelp til. Jeg håper jo folk begynner å gå i terapi, for det er så nyttig og så bra for å bli mer levende og hel og Nettopp. For det er der livet, kilden, er. Ja. Inni oss. Inni oss, ja. Og så tankene. Gjennom følelsene. Gjennom følelsene. Ja. Men intuisjon. Og så kan det komme sterke impulser til hvem man skal kontakte, eller hvilken utdannelse skal man ta, eller hva skal man lese, og sånne ting. Jeg har opplevd det veldig mye, spesielt før, da. Ja. Da jeg skulle til Jungelinstituttet, var ikke mulig å unngå det uten å bli syk. Jeg hadde blitt syk hvis jeg ikke hadde fulgt det. Ja. Ja, det er jeg helt overbevist om. Sånn føltes det. Ja. Ja, for det er en slags lettelse eller gjennombrudd, eller når du da går gjennom det du skal, det rette. Ja. Lenge før jeg oppdaga den der boka, som kom sånn kjapt på telefonen min, den boka di. Så hadde jeg begynt å tenke at nå skal jeg se på Jung igjen. Fordi jeg hadde fått så mange hint, for jeg hadde det litt i en sånn hypnoseutdannelse. Men da brukte vi de bare mer som mer kart, da, kan du si, eller symbolene. Jeg begynte å skjønne at jeg vil jo dypere inn i det. Så det er jo en sånn Er det noe med magnetisme her, holdt jeg på å si? Altså, dette er vi magneter, forresten. Dette med synkronitet og alt dette henger jo sammen. Men det at man kan gå på en person på et kjøpesenter akkurat
Sånn at man treffer en god gammel venn, for eksempel, da. Ja, det er lett å ty til det begrepet magnetisme, at vi tiltrekker oss ting. Men da er vi inne på en gammel måte å tenke på. Ikke sant? Med årsak. Det er fordi det er en magnetisme her. Ja, nettopp, ja. Ja, ikke sant? Jeg tenker vi må være åpne for det uventede. Ja. Ja, Men et vi nytt må spørsmål. forklare. Ja og ja. Nei, egentlig ikke. Og jeg husker Så han lett vi tyr til forklaringer. Ja. Og jeg går i mine egne mønster, for nå blir jeg sånn, vet du, og stiller de spørsmålene. En som heter Dan van Balen, som var rektor på Jeg Norsk vet Kunstinstitutt. Ja, han òg var jo på meg på det med forklaring. Men han er jo lege i bånn, og sa jo det at vanlige leger vil ikke forstå det vi holder på med, for at de er så årsak-virkning. Så han fikk meg ja. til å forstå det veldig godt. Men det er veldig nyttig å vite om det òg, hvordan de tenker, da. Og i akuttmedisin er jo det Ja. nyttig, og i ingeniørkunst og altså, vi trenger det òg. Men at vi bare aksepterer og godtar det som er, det er jo en utfordring når det skjer noe veldig spesielt. Sånn. Vi leter etter forklaringer, både Ja. på det som er vanskelig, men også på gode ting. Ja. Ikke sant? I stedet for bare å forundre oss. Og liksom akseptere at her skjer det noe parallelt som ikke har forårsaket hverandre. Men det er krefter i gang, både utenfor oss og i oss. Og det sier noe om at hvordan verden henger sammen, eller at verden henger sammen. Både det ytre og det indre. Ja. Uten å skulle si at det er en magnetisme vi tiltrekker oss. Jeg trekker det tilbake. Men jeg har et nytt spørsmål, og det er sikkert kanskje det samme. Men hva med om vi liksom er mottakere, da? Altså, det er noe Ja. med det med hjernen og ørene og formen på ting som virker så synkron, eller likt med mange andre ting, da. Og så må vi motta ting. For jeg har jo trent å være oppmerksom og øke awarenessen. Og jeg vet i en periode i livet mitt så stengte jeg fullstendig av. For jeg opplevde ting som jeg syntes var for skummelt. Og jeg sa liksom på en måte ut at dette tåler jeg bare ikke. Og da blir jo det en placebo eller en selvoppfyllende profeti. Så jeg var noen år helt sånn så bare på det som jeg kunne se. Det var blant annet de 3 årene jeg gikk på barnevernsstudiet i Porsgrunn. Og der treffer jeg da midt i en sånn veldig naturdame. Fantastisk person. Så belest og utfordra meg på det med astrologi, husker jeg. At jeg måtte kjøpe en bok som het Linda Goodman. For jeg hadde den gangen trodde ikke på noe. Jeg tenkte det bare var tull og tøys. Men så leste jeg, tok utfordringen, og så leste jeg Ja, jeg er løve, da, om de andre personene i familien. Og det stemte jo, liksom. Altså, når jeg da også var så kritisk, så begynte jeg å åpne opp igjen. For jeg er veldig nysgjerrig. Og så har jeg passa på hele tiden å være liksom åpen for alt, men passe på å lese det jeg holdt på å si, det offentlige, det korrekte, det godkjente, liksom. Men i tillegg så har jeg lest andre ting, kan du si. Tenker jeg en god innfallsvinkel til ting. En god holdning å ha. Altså Ja. fordi man trenger å bli utfordra også når man liksom utvider holdninger til ting og bevisstheten. Når det liksom utvides i oss, så trenger vi å bli konfrontert med ja, hva mener egentlig fysikken, eller hva er den allmenne oppfatning? Bare for å ja, skjerpe oppmerksomheten og holde oss nede på bakken, da. Jeg er litt opptatt av det. Ja, å Ja. være på bakken her og Å nå. være på bakken, ja. Ja. I kroppen og ja. Før denne samtalen så kjente jeg at jeg skulle ut til hønene som går ute på plenen. Og så gikk jeg på plenen og jorda meg. Og så måtte jeg ha en ekstra runde, for jeg kjente at nei, det var ikke nok rett før jeg skulle gå inn døra.
Jeg måtte ha Nei. en runde til. Ja, fint. Så det er veldig viktig. Ja. Nettopp hvis en skal øke oppmerksomheten. Og det er også noe med det, når vi øker sensitiviteten, så må en kunne beskytte seg også. En av mine lærepenger i livet. Det må man også. Ja, absolutt. Nå har jeg Vi fått er mennesker. Vi er mennesker. Ja. Nå skal jeg ta et valg, for nå har jeg flere spørsmål som Men går ja, du lenger. sa noe med mottaker av Ja. bevissthet. Ja. Fordi det er jo en del hjerneforskere som har den åpenheten at kanskje er det sånn at hjernen ikke produserer tanker eller impulser, men at den er mottaker fra noe som er større. Så det bekrefter jo det du sier. Det tror jeg. Det rett og slett. Men det er jo det å snakke om sånne ting også. Det er jo med fare for om en psykiater som hadde hørt det, kan jo plutselig si at man har en eller annen diagnose, holdt jeg på å si. Men jeg kjenner jo at det er jo mange forfattere òg som sier det, at de føler noe altså at ikke de helt skriver boka sjøl, men at det kommer gjennom de, da. Når de er inspirert. Ja. Altså ut ifra jungiansk psykologi, så vi vil jo snakke om det kollektivt ubevisste. At vi får impulser fra det sjiktet i oss, eller det har vel forbindelse med noe som er større. Okay. Ja. Og jeg tenker ordet det ubevisste er også et godt begrep, fordi vi bærer med oss mye som presser på. For at vi skal bli oppmerksomme på av ferdigheter, kvaliteter, muligheter. Og muligheter også til å bryte med gamle forestillinger og holdninger til oss selv, da. Mange nedvurderer jo seg selv veldig. Og er så kritiske og stenger for mye av livsutfoldelsen på den måten. Ja. Men hvor kommer det egentlig fra? Ja. Kanskje det er noe som er større. Jeg tror jo også det, da. Du gjør det. Ja, jeg gjør det. Men jeg er bare opptatt av å holde kontakten med følelser, slik at man ikke bare svever ut i det store, for det kan bli for stort. Jeg tenker følelsene hjelper oss, intuisjonen hjelper oss, kroppen hjelper oss til å orientere oss og til å åpne opp. Når tiden er inne for det. Ja. Ja, Jeg har nok vært Når du sier det, så tenker jeg på at jeg var nok gjennom en slags krise, eller en slags tunnel, gjennom det at det åpnet seg mer, hva skal jeg kalle det da? At jeg fikk mer tilgang da, til det større. Fordi ja. at da var jeg skikkelig redd, blant annet. For det var så mye som skjedde som var helt konkret av det Ja. som ikke er mulig. Og, Ja. og, men jeg ble, fikk sånne bevis som var jo veldig skremmende. Men det gjorde jo noe med meg at jeg var jo ikke den samme etterpå. Men Nei. så kom jeg liksom gjennom den, og nå er jeg så trygg, og nå er jeg så glad for at det er som det er. For det er så mye muligheter og potensial, og ja, det er spennende, da. Ja. Og ikke skremmende, syns jeg. Jeg er ikke redd i det hele tatt. Jeg er veldig glad i livet, så jeg er veldig opptatt av å kjøre forsiktig og passe på ungene mine og den type ting. Men Ja. jeg er ikke noe redd for å dø. Der har jeg vært på vei. Altså, det er noe med den der høye bevisstheten i det som jeg har opplevd noe av, som er veldig spennende, da. Mening. For meg er mening veldig viktig. Først var det veldig meningsløst hvis jeg hadde opplevd noe dramatisk og skremmende. Men så gir det meg mening nå, i ettertid. Fordi at jeg har fått en forståelse, eller blitt så interessert i sånn som dette. Ja, altså kriser, tenker jeg, bidrar til at vi utvider forståelsen av livet. Og derfor er kriser viktige. Altså, kaos, jeg har brukt ordet kaos i den siste boken, da. Og det betyr jo egentlig bare et tomrom.
Ja. Slik at det er noe som skal fylles, eller i stedet for det følelsesmessige kaos som er veldig reelt når vi er i krise. Men det ligger et potensial der. Ja. Stort sett selvfølgelig kan det være kaos som er destruktive. Det er jo klart. Men får vi hjelp til å håndtere det? Det trenger vi ofte i livet. Ja, vi mennesker trenger mer støtte enn vi vil innse, og samtidig så klarer vi kan klare så mye mer også enn vi vil innse. Så hvis vi liksom hadde tatt det paradokset sammen og tatt imot, bedt om hjelp, henta inn hjelp. Det var et sånn gjennombrudd typisk i vanlig psykoterapi, eller i min prosess, da. Det var at jeg lærte, husker jeg da, på NGI, at det å be om hjelp, det er liksom en styrke. Skulle jo klare alt sjøl. Men det var først i praksis, da jeg hadde låst meg ute og hadde en liten unge på armen, og det regna, og jeg visste at det var jo bare å ringe en kamerat. Han ville jo komme og ja, klatre inn dette vinduet og hjelpe meg, sant. Men jeg hadde en sperre på det fortsatt, enda jeg visste også, liksom i tankeverktøyet mitt, som jeg kaller det, så visste jeg at dette går jo fint, og dette er riktig. Men det er en sperre, men den kom jeg jo over da, takket være den situasjonen. Og siden så har jeg nei, ikke utnytta, men jeg har benytta meg av. Folk setter jo pris på å kunne hjelpe. Sant? Bevisst, Og det er det å naturlig. ta imot, det er jo så godt, og da blir man mer kjent. Så nå tiltrekker jeg meg det på Uten at jeg egentlig trenger hjelp, så kan det komme folk og hjelpe meg med ting på butikken, eller Det er jo kjempehyggelig. Ja. Visst er det det, ja. Ja, så det ene spørsmålet som henger litt igjen ifra på en måte de tingene jeg tenkte litt på sånt som ikke går an å forklare. Har du noen tanke på det som er Altså, vi har jo én ting er nær døden-opplevelser, og det på liv og død, som kan være veldig, veldig spesielt. Men det andre er Skal vi kalle det holdt på å si spøkelseshistorier, eller sånne fenomener som det, hva skal man kalle Visjonene. Ja, men det kan være Visjonene. helt konkrete ting. Hvor man ser et menneske som er død, f.eks. Det sånne ting du tenker på? Ja, det har ikke jeg gjort, for eksempel. Men jeg kan fortelle at jeg kan si en ting som jeg tenkte på her. Vi bodde i et hus i Bergen, som på en måte litt kom til oss. Og det var visstnok en slags portal, fikk jeg høre uten å ha bedt om det engang, via svigerinne, som var litt og snakka med sånne klarsynte og sånn. Men der skjedde det fryktelig mye rart, må jeg si. Blant annet, vi totalrenoverte, så det ble tre leiligheter. Og i den nederste leiligheten, den hadde vi ute på Airbnb. Der bodde det to garva mannfolk fra Telenor eller noe sånt, i hvert sitt soverom. Og de kom til oss og spurte om det var noe som foregikk. Fordi at de hadde hørt en person gå inn på badet hele tiden. Og de hadde jo sett ut, og det var jo ikke den andre. Men den historien som skjedde på slutten når vi bodde der, det var at da var alt ferdig. Helt nytt og fint. Og så sitter vi og skal se en film, meg og samboeren. Da hører vi en lyd inne på et badet. Og da er det en lekelastebil, en sånn grønn liten med lasteplan, som durer rundt, men uten at den er på. Og så tar vi den ut i stua, og den har det rene showet for oss. Og så sier han Rune, ja, hvis de tar opp det lasteplanet nå, da liksom. Og det var det som skjedde. Og så drar han ut av huset, samboeren min, litt seinere. Og jeg skal gå og legge meg, jeg er oppe i etasjen over. Og så tenker jeg bare inni hodet at ja, nå har den vært stille, den blei jo stille, den bilen. Og i Det var neste to lasteplanet, er det det? øyeblikk Når de tok opp lasteplanet, så ble den stille. Ja, eller den kunne holdt på lenge. Den holdt på litt, men så ble vi leie. Altså, vi filma det, og vi fortsatte å se film, og den blei stille. Og så er det det at jeg skal gå og legge meg, jeg bare tenker i hodet mitt at nå har den vært stille lenge. Og så hører jeg den begynner å kjøre. Og da var jeg i en sånn liten forvirring, så tenkte jeg, er det jeg som påvirker det, eller i all verdens rike, hva er dette her? Sant? Og dette var en enkel bil, som koster 50 kroner, holdt jeg på å si. Du kunne sette knotten på toppen av taket på sånn on eller off, og den sto på off. Ja. Så det var en sånn veldig konkret ting, som var sånn
som bidro til at jeg i hvert fall innser at det er veldig mye mellom himmel og jord, som vi sier, da. Det er ikke jeg i tvil om, for jeg har sett dette og veldig mange andre ting før også. Men du forbinder det med disse arbeiderne opplevde, med at det var noen som gikk I det ut. huset så var det mye som skjedde. Ja. Store ting. Altså, vi opplevde i en Det var i 40-årsdagen til samboeren min. Vi hadde mange Dette var i 4 etasjers hus. Vi var i 3. etasje, stort sett. Eller vi hadde hele huset, kan du si da, da. Men i hvert fall så er det en mann som skal hjem. Dette er sånn rett før 1 på natta. Det har liksom vært selskap, og han skal dra. Så han skal bare opp og hente sakene sine, som er i 4. etasje. Og trapp, det er så innvendig trapp. Og jeg står der og skal si farvel, liksom, ved trappeoppgangen. Så jeg ser at han detter altså bakover. Det ser ut som han blir dytta. Han detter bakover med hodet rett ned. Og jeg hyler mitt, som jeg nevnte sist, eller i stad, at jeg hyler jo. Da er ikke jeg i balanse. Jeg blir jo, for jeg føler jo at ingen overlever det. Jeg så jo at hodet var først ned. Klarer ikke å se, men så er det det at andre mennesker er ute nede på bakkeplan og røyker eller et eller annet, antagelig. Så de ser jo bare en mann i trappa, og han er relativt hel, han. Vi ringer jo ambulanse, og han føler altså at han blei dytta, og at det var noe annet som hjalp han. Altså noen gode krefter. For at han må ha skifta fra loddrett vinkel, så må han ha skifta sånn at han datt mer på ryggen. Og det gikk Ja. helt fint, og han kom ut av sykehuset dagen etterpå. Akkurat. Så det Ja. var jo den mest dramatiske tingen i det huset. Men jeg kjente jo at det var som Du var ikke velkommen på loftet der. Og når Akkurat. vi bygde ut en ark. Første natta vi sov der, da, i sånn dobbeltseng, meg og samboeren, alt var nytt. Vi sa ingenting til hverandre før litt en stund etterpå. Men det var som at hele rommet gikk rundt. Det var som noe ikke var som det skulle med beliggenheten, kan du si. Men det var, og det, begge opplevde det uten å si det til hverandre før en liten stund etterpå. For det var bare da det skjedde. Ja. Så Hva er dette? hva er dette? Nei, altså, jeg bare tenker frekvens og vibrasjoner, ja. At det er noe minner i tiden. Altså dette med kvantefysikk og tid. At minner kan sitte igjen i tiden som det er mulig å se. Det har jeg sett. Ja, altså de som driver med bevissthetsforskning, er jo inne på det. At det nedfeller seg minner eller de erfaringene at det er der et eller annet sted. Og så historiske Altså mennesker opplever jo av og til historiske personer, ikke sant, er i kontakt med dem. Ja, og det er noen som mener at de kommer i kontakt med et sånn minnelager, eller det er som å klikke inn på PC-en, liksom. Plutselig er du inne på en side som du ikke hadde tenkt på. Sånn er det kanskje i livet også. Men jeg vet ikke, men jeg kan bare si hva jeg har lest, at det er noen bevissthetsforskere som beskriver det slik at det er alt vi opplever, ligger der på en måte som en erfaring, og det kan vi komme borti. Ja. Ja, for det er jo mange som beskriver når de er på det siste i livet, da. At det er at som de får opp på det, om det er drømme eller om det er i våken, at det, minner kommer tilbake. Ja, veldig sterkt. Og ja, kanskje nye ting eller andre ting også. Så det kan tenkes. Men hele tiden så er det jo viktig hvor er vi i livet, og hva er følelsene, hva er vi oppe i, hvilke mønstre er vi fanget i, hvilke følelser preges vi av. Vi kommer aldri unna det. Det er lett å forsvinne ut i denne type teorier. Jeg tenker at det er viktig å anerkjenne at livet er så veldig mye større og videre og dypere enn vi kan forestille oss. Men det kan bli litt for mye, slik at vi må hele tiden tilbake til der vi er.
var jo dere midt oppi dette, da. Og det er klart dere stiller spørsmål om hva det er. Ja. Nei, jeg Ja, føler men meg veldig på det, og det har vel aldri vært viktigere enn kanskje nå i livet å finne ut av seg selv. Altså, kjenn deg selv er jo det berømte. Å vite hvordan vi kan utnytte de ressursene vi har inni oss, både følelsene og tankene. Altså tankene òg, jeg kaller det tankeverktøyet, jeg da. At det jo er liksom å bruke det rett. At det hjelper ikke å bekymre seg og angste seg og bare gjøre det, liksom. Da sitter man jo helt fast, og så blir man jo kanskje deprimert av det også, og så mister man kontakten og ja. Det er noe med å man bearbeider den type tilstander. Ikke sant? Og det går det an å gjøre ved å bli møtt, tenker jeg, Ja. av et annet menneske som forteller om det, eller som hører på det man gjør. Ja. Ja, hvordan jobber du med arketypen og jungiansk psykoterapi? Hvordan foregår det egentlig? Ja, det er en vanlig Vi går jo inn på hva er problemet, og når oppsto det, og når trigges det, og prøve å få tak i følelsene. Hva som ligger bak reaksjonene. Sånn, og se om det er drømmer som forteller noe som vi ikke kan se sånn umiddelbart. Det er ofte noen åpenbaringer i drømmer. Og folk ser plutselig mønsteret sitt gjennom å se på, jobbe med drømmene. Det er jo sånn jeg arbeider med det. Jeg arbeider ikke med arketyper sånn sett, men det er mer en bakgrunnskunnskap som jeg har med meg i møte med mennesker. Når drømmer oppstår, så er det kanskje et arketypisk symbol, eller det kan være en arketypisk erfaring. Sånn som en plutselig transformasjon er jo en arketypisk erfaring. Men også en depresjon, det å bli sugd ned i noe vanskelig fortid, kanskje. Å bli deprimert av det. Det er jo død og gjenfødelse. Hvis man klarer å gå gjennom det, eller få hjelp til å gå gjennom det. Det er en arketypisk erfaring. Jeg bare har noen begreper, noen bilder fra mytologi og eventyr. Eventyrene er jo veldig gode eksempler på grunnleggende menneskelige erfaringer, eller arketypiske erfaringer, om du vil. Ja, for den boka du skrev der, å, den skal jeg kose meg med, altså. Jeg har begynt. Okay. Og gjort så har jeg vært liksom inni hele, men jeg må lese den i ro og fred fra A til V òg. Men Den jeg kan nevne ja, en som er litt enklere å gå inn i. 'Broer til oss selv'. Ja. Om Ja. drømmer og eventyr. En del Ja. eksempler på nettopp hvordan eventyr kan være gode bilder i Ja. både drømmer og eventyr. Og, Ja, og det du kan der med heltereisen var noe vi hadde på Norsk Gestaltinstitutt. Det var en hel helg liksom, som vi holdt på med, og det gjorde inntrykk på de fleste, også meg. Jeg Ja. liker jo det der at tap kan gi vekst, eller posttraumatisk vekst, at du bare kommer man gjennom noe. Og Ja. jeg hadde en, når du sier det med det mørke hullet, eller den derre å bli til aske, eller den derre Det har jeg en sterk opplevelse på, der jeg var kjempenervøs og redd, men jeg søkte hjelp. Jeg hadde diverse kollegaer og sånn som var forskjellige terapeuter, så jeg grua meg så forferdelig til en rettssak som ja, der jeg liksom var offer, da. Ja. Og jeg var bare en liten mus når jeg ser tilbake på det. Det var ikke noe å skryte av. Det var et aspeløv. Ja. Men så var det noen ting der som bare vekte noe i meg. For det var så feil og urettferdig og uakseptabelt. Der kan du få liksom, på en måte sinne, bare at det kom innenfra. Husker jeg gikk ned de trappene fra den der rettssalen. Jeg bare 'Dette skal bli bok'. Dette skal bli bok. Det kom bare fra Jeg skrev en bok
etter hvert, da. Men det var liksom en annen Slik vokser du, bli deg selv. Ja. Men det var egentlig et behov jeg hadde for å hjelpe klientene mine å slippe å gjenta meg selv, at de skulle liksom studere det. Men i hvert fall den kraften som oppsto. Ja. Jeg ante fred og ingen fare, det var jo ikke planlagt, men det bare Jeg var jo så langt nede, ingenting. Og så kom det opp, og jeg mista rett og slett frykten. Jeg var ikke redd. Det var det samme hva noen måtte mene om meg. Jeg slapp Ja. det derre å være bekymra for ja, hva noen måtte mene. For jeg skjønte at uansett hva jeg gjør, for da følte jeg hadde Ja. gjort det der. Det der rolle, klisjé, og prøvd å gjøre alle til laks og være snill og grei og spandere og liksom sånn. Altså, det hjalp jo ikke. Det var ikke vits, viste det seg på en måte der. For folk kan jo si og tro hva de vil uansett. Og Ja. da blei jeg ganske så fri, rett og slett. Ja, det er jo faktisk opplevelse, ikke sant? Ja, det var Ja, helt sånn fantastisk. gjennom det. Ja, Ja. det er å få oppleve det. Og Og sånn skjer. ja, og da, siden jeg også sjøl er terapeut og masse kurs og sånn, så har jeg liksom tatt hver ting jeg vet i mitt liv som egentlig er dårlig, da, en smell eller noe negativt, så har jeg jobba det gjennom sånn at det har blitt en kraft. Og det, tenk om alle hadde gjort det! Da hadde de fått det bedre. Ja, vi må begynne der vi er. Ja. Være der. Ta tak der. Det er alltid nok å jobbe med. Og da kan man komme dit også. Eller det skjer først, eller Men går det an å studere sånn jungiansk psykoterapi i Norge, eller må man til utlandet? man må til utlandet. Ja. Det nærmeste er København. Men Ja. det er også intensivkurser i Sveits, f.eks. Du kan gå inn på Jung-instituttet Jeg har i allerede Sveits. meldt meg på litt forskjellige ting nå, takket være deg. Ja, OK. Men iallfall for det går an å Jeg tror det er noen som til og med tar online delvis og deltar på kurs innimellom, da. Så Ja. man må jo på det, da. Og så må man jo i egen analyse, da. Eller hos noen, da. For det er en del av utdanningen å gå i analyse. Ja, og det er veldig viktig. Det er veldig viktig for å nettopp bearbeide vanskelige ting man bærer med seg, og de mønstrene det har skapt, og alle holdninger til en selv og andre. Ikke projiseres mer enn nødvendig, i hvert fall, på de man møter i en situasjon. Nei, veldig viktig. Ja. Ja, nei, jeg vet ikke om jeg Det kan hende jeg er Ja, der, kanskje det er mitt At ikke jeg vet helt hvor veien går videre. Hva er det du Hvordan jobber du med det? For jeg, nå skal jeg til å si, for jeg mista klinikken min nå i den nedstengningen, da. Og det var et sånt Jeg var så fornøyd med den, for det var en sånn skreddersydd klinikk, passe størrelse. Det var liksom helhetlig, vi var mange. Den var så fin, og jeg sa jo det var mitt drømmekontor, og alt var liksom så perfekt. Så der fikk Ja. jeg jo et skikkelig tap. Men så, Ja. paradoksalt nok, så nok en gang uten å planlegge, eller liksom på en måte tenke positivt, da, som jeg absolutt ikke Jeg var i prosessen og kjente på det, men så begynte jeg etter hvert å oppdage at jeg har det jo egentlig veldig fint her, og nå får jeg endelig tid til å fordype meg, men også ha overblikket, ha den friheten. At jeg egentlig plutselig så at nei, har det egentlig veldig greit, har ikke det stress. Det var jo det, jeg måtte jo rekke få levert ungene sånn, rekke en båt. Altså, det er jo noe sånn stress i livet som jeg nå ikke har. Så jeg kanskje plutselig så sitter jeg her, og nå snakker jeg jo med deg, og jeg snakker av og til med andre. Kjennes jo ut som et sånt hobbyprosjekt, men det er noe med formidling og kunnskap. Jeg er liksom på vei et sted, men det der å ikke vite helt, men være åpen, er det det en skal gjøre, eller skal man liksom gå dypt et eller annet sted eller utover og så finne ut hva er det jeg vil? For jeg får liksom høre at jeg er vinglete, og at jeg må ikke drive med så mange ting på en gang, og jeg må fokusere. Seinest en venn sa det i går.
Hvis du skulle bryne deg på meg, eller hva ville du, hva ser du, eller hva legger du Jeg merke vil til? jo gå igjennom litt nøyere for å få kartlagt litt mer hva du har gjort. Ikke sant? Du har fortalt en del, men jeg hører jo at det er mye mer der. Ja. Ja, jeg vil kartlegge det først. Ja, og så nettopp, jeg hører jo også at du er interessert i jungiansk psykologi. Men kanskje bare skal du lese litt mer i første omgang? Og se hva det gjør med deg. Eller kanskje ta et kurs, online-kurs, eller besøke Jung-instituttet. Eller snakke med flere, kanskje, om det. Nei, ja. Men tenk meg kartleggingen. Og så jeg vil nok stille en del spørsmål underveis. Ja. Ja. Spennende. Og ville du kanskje oppdage sterkere hva du vil. Nå hører jeg at du vil mye og er interessert i mye og kan mye òg, ikke sant? Men jeg tenker gjennom en samtale. Går det an å plutselig oppdage? Ja. Å ja, men det har jeg ikke tenkt på. Kanskje det. Ja. Ja, for det er jo noe, den selvbevisstheten, det å bli selvbevisst, det kan jeg kjenne. Hvis får jeg et spørsmål, så vet jeg da kjenner jeg det, stort sett. Om det er sånn eller sånn, og får mer innsikt. Så det, men tar du fortsatt klienter Jeg hørte Du gjør ikke det? Så det er viktig å få noe jungianske kunnskap inn i Hvis du sier ja til dette, så får du jo telefonstorm. Jeg er for gammel til det. Altså, jeg kan ha enkelttimer sånn av og til. Det har jeg fortsatt. Jeg har en liten praksis med et par timer i uka. Ja. Men jeg går jo ikke i gang med nye, lengre forløp med Nei. terapi. Men jeg kan ha enkeltsamtaler som i ny og ne med. Det er spennende. Det har jeg ennå krefter til og lyst til. Og hvis jeg er inspirerende og sånn. Ja, Ja. ja. Du, dette med når du skriver bøker, hvordan har du en sånn stemme du skriver med generelt, eller har du en til hver bok, eller hvordan får du den der inspirasjonen der? Jeg har vel en eller annen idé om et tema som jeg forfølger da, med ulike aspekter av det. Og så leser jeg en del. Og kanskje skrive ned det som først faller meg inn, litt kaotisk. Og så utvikler det seg etter hvert. Jeg har ingen spesiell stemme, og jeg syns det er slitsomt. Ja, I det er sånn. perioder, i hvert fall. Men jeg syns Ja. det er veldig morsomt å lære nye ting og formulere ting og bruke erfaringene mine. Jeg tror noen har nytte av det. Og det er en drivkraft. Og den første boka jeg skrev som heter 'Livskriser og kreativitet', der skrev jeg, den skrev jeg, da hadde jeg bare jo ferdig med utdanningen som psykoterapeut og hadde praktisert noen år. Og da tenkte jeg at dette er en bok for meg for 20 år siden. Jeg skulle gjerne ha lest den boken for 20 år siden. Ja. Den brukte jeg når jeg skrev min bok også. Ja Virkelig. vel. Bra. Men nå må jeg si jeg trodde kanskje det var det jeg skulle, å skrive. Så jeg har liksom starta på flere Ja manuser. vel. Men Ja. jeg må jo ha den tilkoblingen, den derre drivkraften, den inspirasjonen, over tid, på en måte. Ja. Så derfor så er jeg litt i Det er ikke det jeg gjør. Ja. Så der Nei, Nei, men jeg får lyst til å du har et annet prosjekt nå. Du har jo dette prosjektet nå med. Ja da, ja da. Og så har jeg har i mange år følt at jeg ville digitalisere kunnskapen min for å hjelpe, da. Det er hjelper som er min. Hvis det er en arketype, så er det jeg. Hjelpe, det er liksom behovet. Og så nå har jeg Det er prosjektet mitt nå, at jeg lager sånne gratis webinarer til de kursa, så de skal gå automatisk. Så noe av ja, det teknologiske er jo veldig fint. At man slipper liksom å bruke energi, men man vet at hver dag så går disse webinarene. Og så setter jeg
rimelig pris på disse kursene, for jeg vil jo hjelpe folk. Jeg vil jo at Så det er prosjektet, men det ser jeg for meg er ferdig om kort tid. Ok, Ja, flott. og da får vi se. Så du har jo rett, du er jo innpå at det er vel derfor ikke det er rom eller plass til det derre kreative ja, inspirasjonen, da. Er kreativ med dette. Ja da, ja da. Og dette er jo et eventyr. Det er jo helt fantastisk å få lov å treffe sånne som deg, og du liksom sier ja og Men jeg lurer på sånn litt på slutten her at hva vil du anbefale mennesker i livet, rett og slett? Har du noe livsråd? Det kan jo være unge og eldre, det. Jeg tror kanskje ikke det er noe mer enn det jeg har sagt. Det å legge merke til hvor man er. Ja, legge merke til følelser, innfall. Gjerne skrive ned. Har man vanskeligheter, så oppsøke hjelp, selvfølgelig. Men det er ikke lett å finne det alltid. Lese ting man kommer over, men også diskutere med andre. Men forbli i kontakt med seg selv, altså med egne følelser, selv om det er vonde følelser. Men formidle det til andre, snakke med andre, hvis det er mulig, da. Det er jo ikke alltid mulig, dessverre. Vi har få hjelpere, så det er veldig fint det de gjør. Ja. Ja, vi trenger å snakke med hverandre. Men det vil Så hjelpe å se. Jeg får tilbakemeldinger på at folk får hjelp av disse videoene, og de får kan ta et steg videre til å Nå oppfordrer jeg jo alle til å lese bøkene til Astrid Hognestad, og kjenne liksom hvilken bok er det som er ja, så de får mest energi på, da. Eller blir mest nysgjerrig på. Og jeg skal i hvert fall lese flere. Jeg hørte rykter om at noen er utsolgte, men jeg skal i hvert fall sjekke og få bestilt. Det er jo så enkelt i dag med en PC. Man kan bare bestille, og så får man det hjem i postkassa si. ja, visst. Så. Ja, noe Takk. mer du har Jeg så jeg ble overraska over at vi har prata i 1,5 time, tenker jeg. Ja. Så utrolig. Men tusen takk, Astrid, for at du ville Ja. være med på dette. Takk skal du ha for invitasjonen og at jeg får delta. Det gjør jeg gjerne. Så vi snakkes igjen på en eller annen måte. Det gjør vi. Ha det Ja. fint.